på den plassen der, ja. Baren var for så vidt grei nok, hadde åpent. Om de hadde stengt fra 2 til 5 eller noe sånt, i hvert fall nesten så godt som åpent hele natten. Beste stasjonen hadde jo åpent hele natten, så det var jo alltid åpent toalett der. Men hvis du hadde lyst til at vekker, så kunne du i hvert fall starte ganske tidlig om morgenen. Jeg tror ikke vi hadde det når vi var og følte sånn. I hvert fall ikke jeg, for da vet jeg ikke jeg som kjørte, så jeg skal ikke si for de andre.